Nå var det ikke tvil om at det var overkjøring av United da. 3-1 i siden seg selv. Hva faen? Arsenal eide jo med hele kampen. De rundspilte han. Så, nei, vi gjorde ikke. Vi gjorde ikke. Det er grunnen til at vi ligger på tredjeplass. Arsenal ligger på 6. eller 7. eller hva det er for noe. Dårlig sesong, ok? Det er rødt. Ja, men du, skal ikke ta noe i kampen. Skal ikke ta noe teltkul. Jo. Nei, men så her. I en tid her så snakket med en Per på skolen og han, og også tida. Ja, det gjør tida jeg også. Ja, men skal vi ha med han her bak her da, eller? Ja, ok. Her, du skal være med på telttur. Samme. Telttur? Telt. Sove ute. Skogen. Masse trær. Ha. Her blir man. Ja, han. Torbjørn! Torbjørn! Her var litt fin plass da. Det var flatt der og sånn, vi kunne sove her. Torbjørn! Ah! Ja gutta, jeg har tenkt å filme turen i. Og så... Ja, nå har det begynt å snødde og vi er på vei opp. Og vi har funnet plass å sove, så det skal gå bra. Hvor er det Per? Ja, han er syk. Jeg snakket med han i sted, men jeg kunne ikke komme. Men det... Ja, den er kjip, ass. Ja, det går bra. Ja, håper det går bra, men. Ja, da har vi kommet fram. Vi har kommet oss under tak. Og nå skal vi snart ta og sette opp teltet og få oss i noe mat. Ta kommene fra bordet, skal vi spise her etterpå. Fy søren, hvor kaldt det er. Ja, det er helt i dosis, ikke har på en vokta. Nei, jeg kan ikke. Men, var du så med kartet, eller? Samme kart? Nei, hva er du? Nei. Er du dum, eller? Det var du som skulle ta med kartet. I? Jeg er helt uskyldig. Jeg har ikke gjort noe. Ja, vi forstår jo at du ikke har gjort noe. Men det er greit. Beit du hva? Ja, men da får vi klare oss uten. Er du med å pisse oss? Jeg tar med mobilen. Hvorfor skal du ha med kamera? Jeg må jo ha noe emosjont i denne videoen. Det er ikke sånn, da. Vits er bra. Hva så en tomat til den andre tomaten når de ble påkjørt? Nei, det var feil. Hva svarte? Hvor er det vanlig igjen? Jeg finner ikke Jonas, så han var helt bevisstløs når jeg så han. Faen, han ligger ikke her. Han lå rett der, jeg husker kødd en gang. Fikk du ikke en sånn prank? Ok, du går opp dit. Victor, du går opp dit. Jeg tar noe prank. Nei, kom an, du er nødt til å lete etter den. Ok, greit. Kjøtt, da, sånn, du!
Torbjørn. Og kjøs oss. Sorry, Victor. Men du spiller på treff. Ja, hallo? Du husker at vi skal møte dere klokka fem, ja? Ja, for vi skal finne ut av plassen vi søker på, så vi ikke... Leik det så mye. Ja, men da møter vi meg oppi her nå snart, ja. Grei da. Ha det bra.